Hallo sammen, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal jeg ut og reise igjen, og som du kanskje ser nå, så er jeg, for å si det mildt, jævla trøtt. Klokka er snart 6, og jeg skal snart til Gardermoen og ta et fly til Doha, og så videre til et sted som heter Singapore, og så Bali. Jeg skal være borte fra hjemme i 16 dager. Så, men vi har ganske dårlig tid, så frokosten min er en... er en banan. jeg får kose meg med banan. Dere får bare bli med på turen. Kom med. Da har vi kommet oss til Doha Airport, som ligger da i Qatar, hvis jeg ikke tar helt feil. Så flyturen tok sånn 6-7 timer, så jeg er veldig sliten nå. Men nå skal vi slappe her i sånn 3 timer, før vi skal ta neste fly til Singapore, og så er det videre til Bali. Bli med! Da har vi kommet til Singapore, og jeg er skikkelig trøtt, fordi nå har vi vært ute av huset i ett døgn, 24 timer. Og jeg har sovet kanskje sånn 4 timer på flyet, så. Men grunnen til at jeg snakker litt lavt er 1. Jeg er trøtt, og 2. Nå er vi på en lounge. Hvis du ikke vet hva en lounge er, så er det et sånt sted der du kan slappe av og nyte livet. Og så kan man få gratis cola og gratis drikke og litt pianøtter og mat. Så det er veldig chill. Så jeg skal kose meg her. Vi skal være her ganske lenge, 9 timer, før vi drar videre til Bali. Og det blir strand og kos.
vei inn mot flyet vårt. Og det gutta ikke vet at vi skal ikke ta den vanlige saken, vi skal nemlig inn. Det blir veldig spennende å se hva gutta syns om dette. Det en overraskelse. I dag har gutta blitt lurt. Dere skal sitte her. Jo. Skal vi ikke det? Nei. Jo. Nei. Det var det jeg visste. Hei! Hei! Wow! Åh, fy fader! Det var skjult! Er det også her? Nei! Hey. Jag drinker. Alle sammen, så nå vi på vei til et vannfall her i Bali.